Ja, Kjetil Knudsen, du håpet på progresjon og utvikling fra forrige kamp. Fikk du det? Ja, jeg synes det. Vi, offensivt så synes jeg vi har en del veldig fine tendenser. Vi er fortsatt for upresis på den avgjørende siste passningen. Målet er fin, og vi har noen angrep til seg veldig bra. Så synes jeg vi er innimellom litt røpsette defensivt, både i forhold til balanseforhold, gjenvinningsspill. Så de, jeg synes de kommer for lette sjanser, spesielt i første omgang. I andre omgang er jo det mindre sjanser, men vi klarer nå å slippe inn et mål også. Så, men jeg føler at vi beveger oss i riktig retning, og vi trenger å få spille kamper nå. Det er bedre øving enn det, det får vi ikke. Så jeg er sånn ok fornøyd, det er jeg. Ja, de av spillerne dine, jeg har snakket med, sier mye av det samme, og at det fortsatt er ting å jobbe med, til tross for at de i dag skårer 5 mål, det er vel du enig i? Ja, absolutt. Men samtidig så ser vi en del av det vi jobber med på feltet, at, at det også slår ut i kamp, og det er positivt. Og så, vi trenger rett og slett å få spille kamper og få jobbet med på høyt nok både intensitet og tempo, og så handler det om at de absorberer det, og så, ja, mye kvalitet, de enkle passningene, det å komme seg til, til avgjørende situasjoner, så egentlig begge boksene, men ja, det er der vi er kommet nå. Så sa du jo, da jeg snakket med deg før kampen, at du håper å se noe av det dere har trent på trening, blant annet inni 16 meter, og med 5 mål, så må man vel si at den kan sjekke den boksen i hvert fall. Ja, men vi har vel potensialet til å score betraktelig flere mål enn det vi gjør, så vi kan ikke hykke helt av, men ok. Ok, da gleder vi oss til enda flere mål fremover. Det er det Bodø Glimt skal søke, så det er helt rett.